Tor Inge Omland, Agder politidistrikt, dere har gjort et funn opp Steinsås gruver i dag. Hva kan du si om det funnet? Klokka 13.20 så gjorde brannvesenet i samarbeid med politiet et funn av en mann i Steinsås gruvene, under vann. Personen er nå i ferd med å bli brakt opp av vannet av brannvesenet, og vi ønsker da å foreta noen undersøkelser på stedet for deretter å sende personen videre til OUS, Oslo Universitetssykehus, for en obduksjon. Utifra de funnene dere har gjort på stedet til nå, hva kan dere si om funnene? Foreløpig er det svært usikkert. Det er et usikkert område å arbeide i. Det er en gammel gruve, dårlig sikt i vannet der personen er funnet, mye gjenstander som ligger i vannet, og rett og slett et utfordrende søksområde for brannvesenet. Så det er svært lite vi vet om personen, og vi har enda ikke noen identifisering på personen som er funnet, forutenom at det er en mannsperson. Hva gjorde at dere besluttet søk i gruvene? Grunnen til at vi besluttet søk i gruvene var fordi at vi var ikke fornøyd. Vi ønsket å gjøre et ytterligere søk, så vi kunne helt sikkert utelukke gruvene som et sted der det kunne ha skjedd en ulykke eller annet. Men stemmer det at vitner på stedet har funnet gjenstander som gjorde at politiet gikk grundigere gjennom gruvene en gang til? Det er tidligere blitt informert om at det er funnet en kortmappe blant annet, ikke så langt unna. Og dette stedet det ligger kort i luftlinje fra selve Brattåsen 29B, der Solum sist ble sett. Så det er grunnen. Hva er det neste som skjer nå i denne saken? Det neste som skjer er at vi ønsker å foreta noen undersøkelser av personen på stedet, av kriminalteknikere. Og videre så vil personen i løpet av kvelden ettermiddagen, forhåpentligvis, bli sendt videre til Oslo for obduksjon.